Det er hele banen, eller hvad? Ball! Bra gång! Gör nu! Bra Kasper, upp igen Kasper! Bra gutta! Se Niklas, se Niklas! Da har vi sett i gang, Theodor! Theodor! Se! Niklas, tidligere til Kasper! Fint! Flinke! Ok, rå ned! Fint! Jakse! Han kjeier nå! Se inn på midten! Kåla, fellet! Litt lengre avstand, Niklas! Lauritz! Innsida foten, ikke rista! På innlegget, innsida foten! Ok.
gut, der wir dran sind. Bredere, Andreas, Andreas, bredere, bredere! Der skal han være. Åh! Oh! Det var landet hos du. Gutt, en klar, en klar. William og meg! Brage, vær klar. Nei, nei, Joakim, greit! Darmis, ligg foran! Ligg foran der! Joakim, kom inn, Joakim! Joakim, kom inn! Falle, falle, falle! Oh! Bra, Kasper! Bruker for lang tid på skudd, ser dere ut? Dere bruker for lang tid, da blir dere taflet bak. Passningen må komme kjappere, skuddet må komme kjappere. Presse, presse, presse! Ja, ja, bra. Ser vi her når vi kommer etter alle sammen. Så vinner vi ballen til slutt. Flott, William! Veldig bra! Så legger vi et jevnt press, så gir ballen motstanderen ballen til oss. Kaltkast igjen. Darmis! Darmis! Pressegård! Kom igjen da!
God ball, Darmus! Position, position, längre ner Niklas, längre ner Niklas, längre ner! Ned Niklas, ned! Darmus, ned! Ned! Ta med Kasper, ta med Kasper, Kasper, ta med. Press, press, press! Axel!
Kasper! Theodor! Theodor! Noah! Noah! Binding! Binding! Felende! Jaksa, spinning! Kom her! Foran liksom, så blir det en A istedenfor V. William! William! Det blir bak spissen. To dype. Theodor frem. Det er to dype. Theodor frem, ja frem. Nei, Theo går opp. Theo! Theo, opp! Theo, mellomrommet. Nei, ja! Skal jeg vel? Jaksa, finn en vel! Kom opp! Ja, ja, helt riktig. Bra! Kom opp! Ikke for tidlig, Andreas. Offside! Theo! Theo, bare leite etter rommet! Se Benjamin! Inn! Bra Benjamin! Niklas med deg inn. Inn i banen. Niklas er ja. Press i ballfører! Bra, Niklas! Hold igjen, Benjamin! Det går greit. Hvis det er helt jævlig, så måtte jeg gå sammen. Men du må ikke kikke den ut. Du må ikke kaste død hest eller skyte en hest. Vi må ha litt å gå på. Så lenge det er sånn som nå, så er det greit. Men hvorfor ligger ikke Sondre der han skal ligge? Sondre! Din posisjon og keeper er ball! Se Andreas, se! Kom igjen, kom nå opp! Opp! Tidlig! Kom Andreas, kom! Ok, greit om det. Spill Andreas! Theodor, litt tøffere i duellspillet. Du trekker deg litt for ofte. Kom igjen, Kuda! Vi får i hvert fall sjansene! Vend du om her! Linus!
Helt riktig, gå ut! Forsøk å ta ballen, gjør ingenting om du mister der! Forsøk å gjøre det du gjør! Veldig bra! Ok, du kan til snap! Darmis! Lenger ned! Lenger ned! Helt ned! Joakim, vær klar! Helt ned! Flott, Nilus, ta med! Sier det still, forbi, forbi, press! Bra, Andreas! Hadde Andreas vært sidestilt der? Ikke sant? Hvis den var sånn... Boys! Boys! Alle sammen, gutta! Sett på hver vår nå! Kom igjen, finne den med en gang! Hvem har vi, gutta? Kom igjen! Se nå! Andreas! Sidestilt her! Så tar du ballen med på utsida! Her, gutta! Hvem har vi? Se! Kom nu, Kora! Ole, Axel! Ta hand! Nej, man kan inte ligga så djupt här igen. Begge to ligger helt där. Kom igen, fyll, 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 fyll! Kolla ut! Jag har gått nå, kom igen! Sånn som det går! Yes, där är det! Bra, bra press, riktig. Gå ut av offensiviteten da! Så går du ifra, gå ifra, Løvres. Gå ifra, Løvres. Løvres, gå ifra, gå ifra! Hushill, gutta! Dytt etter nå, kom nå! Darmis, Niklas, se! Bra! Vi blir for trang her, vi blir for trang. Gutta, nå vi har ballen! Gå ut! Det var ute, dommer. Nå vi har ballen, gutta! Dra ifra ballen, ikke kom imot ballen her! Hei, hør! Nå vi har ballen her, ikke gå imot ballen! Gå ifra ballen hver gang! Jeg må huske hva vi har sagt! William! Vær tålmodig, gå ifra ballen! Theodor, ballen her, gå ifra ballen, så vi får de rommene vi trenger! Følg, følg, følg planen her ut! Gå ifra ballen! Deilig spiller, jeg faller på plass mitt! Ja! Det er ikke hjem, Jaxe! Kom, det er ikke hjem! Ja, men ikke blir det spillebanen. Benjamin, lenger inn, lenger opp, lenger opp! Bra, Linus! Gå, Løvris! Gå, Løvris! Touch frem! Touch frem, Løvris! Touch frem! Løvris! Touch inn i rommet! Og så går løper du etter! Helvete!
Brage, avslutt! Skyt! Veldig enkelt. Skyt! Ja, fint. Brukt den tiden vi trenger på til å få det. Vi tar ballen da. Se, se, se! Laurits, se! Bli, bli, Laurits! Bli, bli, bli! Fall, Andreas! Fall, Andreas! Fall! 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 Kom her, Laurits! Ta løpet! Ta løpet, Laurits! Ja, bra, Laurits! Jævlig bra! Dritbra, Laurits! De siste 5 minutter, så er jeg ikke med! Ta delen, vi skal gå! Bytt med Sondre. Sondre, bytt posisjon med Aksel. Bare vent til overskillet. Gå ifra! Gå ifra ball! Gå ifra ball! Faen oss, jeg blir irritert når dere går imot alle sammen. Hver gang. Kan ikke spille oss ut og presse når dere går imot ball. Ro ned! Ro ned, William! Ro ned! Gå ifra ball! Hvem ifra ball? Hei! Hør etter hva jeg sier! Gå ifra ball når vi har ball! Gutta, de står høy! Se bakrom! Vending! Vending, kan du? Rasa! De var på mellomhand, meld dem! Nå, hvis han går ned, så går det ikke ned. Du må ikke slå av da! Hold posisjon, Sondre! Bra, Niklas! Push ut! Kom da! Andreas!
Laurits i den posisjonen, han fatt der. Han er i den posisjonen der. Han er i den posisjonen der. Han er i den posisjonen der.